Jeg har stått i bøye kort helt fra jeg var. Jeg var en snotta gutt. Der har jeg ekseret, der har jeg marsjeret og ble pelotongsjef til slutt. Men tyskerne kom, og jeg måtte jo da legge geværet hen. Men jeg bante på det, dere skal nok få se at jeg skal komme igjen. Stol på det, stol på det, for jeg en bøyekorpsgutt. De kan nok begynne til å gi meg på trynet, men jeg skal nok greie til å slå det til slutt. Stol på det, stol på det, for jeg en bøyekorpsgutt. Det kommer i dag, jeg kommer tilbake, og da hiver jeg dere ut. Vi skulle til England, og vi stakk til sjøs. Jøsse skal seie det som alt. Med flygemaskiner, og bomber og miner, og ubåter mest overalt. De fleste gikk rundt, og var veldig nervøs. Men det var ikke jeg. Da så det komme en urabelig bombe som siktet direkte på meg. Hva var det? Hva var det? Hva var det for en bøyekorpsgutt? For jeg bare tok han i kjeften og gloren i småbiter før han jeg spøttet han ut. Hva var det? Hva var det? De beit ikke på meg med bomber og kuler og krutt. Så kom vi til England, de jublet og sang og brølte hurra for meg. De dundret på trommen og ropte velkommen. We're very glad to see deg. Kong Georg han kom og han sa: jeg ordner, så du skal få. Han hengte de på meg, så alle som så meg, de måtte ta solbriller på. Men hva var det? Hva var det? Hva var det mot denne bøkeopsorden? Det skulle nok være den stolteste ære. Det er ikke så mange i verden som får han. Hva var det? Bøyekorpsgutt. De hadde ikke mer til å gi meg av ære, så jeg tok imot det til slutt. Og så kom vi til Tyskland. Da gjemte de seg, hele den tyske her. Der kunne vi feire de stolteste seire, så snart jeg var kommet der ned. Gikk bare foran og bante min vei, ja, uten det minste besvær. Og straks noen så meg, så glodde de på meg og spurte: hvem er han der og der? Hvem jeg er? Hvem jeg er? Jo, jeg er bøyekorpsgutt. Og jeg kommer fra Bergen med laksebomfergen. Ach så, sa den fyren, da burde jeg hvem jeg er, hvem jeg er, ha, jo jeg er en bøyekorpsgutt. Og nå har du fått se meg, så nå kan du gi deg, for nå er det endelig slutt. Da engelsmann kom her, så ventet de spent, sto der på plass presis. Og da han kom i fjorden, allting i orden, til velkomst og høvelig vis. Og Bergens motøsene, de pyntet seg så pen, og stemningen var jo stor. Men straks da de så han, så glante de på han, og da kom det skuffet i god. Hva er det? Hva er det da? Hva er det mot en bøyekorpsgutt? Du skulle
kom på broen ble det salut. Kom han ned, kom han ned. Ja, det en bøgekomskutt. Hun visste det piken, og den som vant krigen. Ja, det var nok meg det til slutt.